Beth besøkte revyen Gjennom Tine da Hege Skøyen og Øyvind Blunk spilte han i årevis både i Oslo og ellers i landet. Ja, skal de begynne dette showet snart, eller har de glemt å bestille vekking? Reidar, jeg må tisse. Jeg finner ikke den doen du snakker om. Ikke noe særlig typisk damer heller. Akkurat når du skal begynne her, så må du få potta. Hva er det du babler om, er det? Bare ta med noe. Det er klart det er haugevis av toaletter i nærheten. Det må jo være på det pensjonisttreffet her. Flate, Reidar. Det er dårlig gjort å snakke sånn om pensjonister, da, vet du. Gamle mennesker er bare unge mennesker som er litt eldre. Det sier mormora mi. Kunne ikke tatt med deg henne på dette showet i stedet, da? Så er du ikke sur av det? Det er siste gang jeg tar med deg ut på noe som helst, da. Snart så begynner det megashowet her, ikke sant? Du bare sitter der og depper med sånn banksjef uten fallskjerm. Bare fordi det er sjalu, vet du. Ja. Hva skal jeg være sjalu på her, Anne? Ser jeg rundt, da? Det er jo helt... Saklig. Ikke dem, da, vet du. Bare Kira, altså. Hvis han ser på meg med det dåreblikk og det skjeve smilet, da kommer jeg til bånd, da. Hvem, da? Øyvind Blunk, Norges svar på Tom Cruise. Bleh. Nei, du får en libress med vinger og går for landing av biten. Og Blunk ligner jo ikke mer på Tom Cruise enn hetteråttet til grøten ligner på Michael Jackson. Hva lite det jeg visste at du var sjalu, da. Pass på blæra di, du. Den røkte på seg, nå tror jeg det blir det. Ja, nå kommer vel heltinna di, da. Hege Skøyen. Heltinna mi, ja. Hun ugla der, da. Jeg har bare sagt at hun er et skikkelig medmenneske, fordi hun gir så meget av seg selv. Ja. Det er ikke noe særlig lett for henne å gi mye av seg selv med den kroppen der, i hvert fall. Ser ut som en oppegående asparges, jo. Det regner, ærlig talt. Folk ser på deg, så dette her blir for pinlig. Pinlig, jo. Det er pinlig at jeg har havnet her i kveld, helt opp. Jeg skulle sitte og sett på toppoppgjøret i boksing på Eurosport. Er det noen som vet om det er noen telefon i denne bunkersen? Jeg tror jeg ringer mutteren og ber å løpe i gang noen festvafler, så jeg har noe glede meg til jeg kommer hjem, i hvert fall. Vil du ha Hege Skøyen, som hos deg står til medspiller i denne forestillingen? Ja. Nei. Lover du å være henne tro gjennom gode og dårlige numre? Helt til finalen skiller dere av? Ja. Nei. Så spør jeg deg, Hege Skøyen. Vil du ha Øyvind Blunk, som hos deg står til medspiller i denne forestillingen? Ja. Lover du å akte og ære det hellige samspill? Holde deg til dagens tekst, og unnvike all enfoldig fnising, både til og av din medslipp, til teppet går ned. Ja. Så gi hverandre blaffen i det. Jeg kan ikke si der hvor vi er i slik hel
gutter, hei galilla, inga ursäkter. Hei alla norska, hei alla glada. Alla balla hoppa, alla balla hinka. Och jag älskar er alla från mitt innersta djup. Låt oss flyga ut tillsammans på musikens vingar, ut i den lockande världen, till en romantisk strand. Låt oss göra drömmarna till verklighet. Bli med mig till vårt eget Blue Hawaii, till vårt eget Blue Hawaii. Blue Hawaii, vårt eget Blue Hawaii. Hand i hand på en solig strand, är vi här i Söderns land, i vårt eget Blue Hawaii. Och lyssna, lyssna till den underbara, äkta, rotfyllda musiken som får hjärtat att darra och mig att gråta. Åh, är det konstigt att man gråter lite ibland? Lyckliga gatan, du finns inte mer. Musiken är mitt liv, den fyller mig med underbara kräftor. Den får mig att övervinna allt! Höga berg, djupa hav, nu går jag upp en oktav. Jag ska gå genom eld för musiken. Natt och dag ska jag ta dessa sånger i min fan. Det garanterar världens lyckligaste man. När man är galen och kär i musiken som jag är. Där man suddat väck bekymmer, problem och besvär. Jag gillar sången och alla klångar, la la la. Och jag svever som ballongar, la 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 la. Och nu min damer och herrar, jag får lov att berätta er en liten trevlig historia som hände mig. Tackar, och min före detta fru. Ja, du er fornøyd nå, Hege. Hva sa du, Øyvind? Jeg sier du er vel fornøyd nå, når du klarte å ødelegge hele åpningen min. Ja, men jeg har vel ikke ødelagt for deg. Jeg prøvde å hjelpe deg og pippe opp litt. Kjønkele! Hva er det du driver med nå? Flere av meg. Nei, det er for jeg ler, altså. Du, fader Øyvind, kom ut til meg nå. Nå er jeg klar. Nei. Hvorfor ikke det? Jeg står her og snakker med psykiateren min. Nå skal det bli litt fres her. Håper på å slokne helt enkelt. Jo, det var nemlig den enarmede fiskeren. Hva er det du skal for noe her nå? Unnskyld meg. Lurte på om jeg kunne stå her litt. Ja, det passer egentlig dritdårlig akkurat nå. Skal ikke du være inne i garderoben og skifte av? Jo. Ja, gjør det, for jeg holder på her. Ok. Kan jeg stå her først da, og se på noe? Se på hva da? Bare se på hvorfor folk ler av deg. Så det går vel fort. All right. Det er greit å stå der, men vær så snill og hold kjeft da, for jeg holder på med en kjempevits her. All right. Det var altså den enarmede fiskeren. Nei, men hold og kjeft da! Det var den enarmede fiskeren som gikk inn i en sportsforretning, frem til ekspeditøren, og så sa han, hør her, min gode mann, jeg skulle gjerne ha en skikkelig bra fiskestang. Men han kunne vel ikke fiske han som bare hadde en arm? Du kan vel ikke fiske, du, som bare har en arm, sa ekspeditøren. Fader, er dette her for noe? Hæ? Det var akkurat det jeg sa, jo. Ja, hørte at du sa det. Var ikke du som skulle si det da, skjønner du?
Nei da, sa mannen, det er ikke noe problem, sa han. For når jeg er ute og fisker, så har jeg stangen under armen her, sånn. Og så biter jeg fast stangene med et sånn spesialbit jeg har lært meg. Så vipper jeg stangen opp, kaster så langt jeg kan, vipper stangen tilbake igjen, legger snella inn mot brystet, og så sveiver jeg rolig inn. Får du noe fisk på den måten der, da? Får du noe fisk på den måten der, da, sa ekspeditøren? Hva driver du med nå? Jeg kan godt holde kjeft, jeg er med det. Det er ikke så veldig lett å skjønne. Jeg skjønner ikke hvorfor han skal ha en ny fiskestang hvis han hadde en fra før. Turner du, eller er det drivende med? Hvorfor? Å, kjøttgummet! Du, hvorfor skal han ha en ny fiskestang hvis han hadde en fra før? Det lurer vi på alle sammen. Hva? Hvorfor han skal ha en ny fiskestang? Du glemte å si hvorfor han skal ha en ny når han hadde en fra før allerede. Fiskestang. Jeg vet ikke. Det er ikke jeg som har skrivet den vitsen her, så ja. Skal vi prøve å finne ut sammen? Gå vekk. Ja. Kan vi finne ut først hvorfor Gå du vekk. Skal... Ja. Hvorfor skal han ha en ny fiskestang? Gå vekk! Ja, men hvorfor skal han... Gå vekk! Nei da, sa mannen. Han var for så vidt i godt humør fortsatt, han i hvert fall. Da sa han at det er ikke noe problem, sa han, for i går så var jeg ute og fiske, og da fikk jeg en fisk som var så lang. Åh, den var det godt å bli ferdig med. Alle folka lo, jeg skjønte ikke en dritt, jeg. Men takk for hjelpa i hvert fall. Jeg synes det er så mye trist og fælt her i verden. Gudskjelov og takk, så gjelder ikke det meg, for jeg er lykkelig. Det er mannen min som har gjort meg så lykkelig. Ronny. Ronny er den peneste og flotteste og intelligenteste mannen i hele Oslo. På landsbasis. Se den ringen her, da. Ser du hva det står? Til Doris fra Ronny, din for evig. Du ser nesten sånn broderst ut inne. Nå heter ikke jeg Doris, altså nå. Jeg heter Gunn Beate. Men det var visst litt for langt å få gravert inn her, sånn. Denne ringen her, jenta mi, den har ligget og ventet på deg i mange år, sa Ronny til meg da jeg fikk inn. Tenk til han har følt på seg at vi to skulle komme til å treffe seg. Tenk å være så intelligent. Så han er så hjelpsom også, vet du. Ronny hjelper alle folk. Han hjelper til med politi. Sånn som da Ronny kom kjørende med traileren sin. Det er vist ikke helt Ronny sin trailer, men det er ikke så mye om å gjøre, sier jeg. Så kom han kjørende i den, så ble han stoppet av politi, for de lurte på om Ronny hadde sett noe til de 6000 liter med smugglersprit som de lette etter. Vet du hva Ronny gjorde for noe der? Da han gikk ut av bilen sin, så gikk han bak i tilhengeren, og så smalt han opp begge døra, og der var alle 6000 liter. Han hadde finnet i den på politi, ja. Så sa han ikke takk engang. Ikke ett ord til takk, den bare tok førekortet hans, men det gjorde ikke noe det, altså, for Ronny har fire til hjemme. Ronny ble så irritert, altså. Han blir jo så lett irritert på alle mulige folk, og på banker og sånn, for du står åpne hele døgnet, står du på minibankene, men Ronny synes det er et helvete å få åpne. Så elsker han å gå på jakt. Han skyter mest utenom sesongen, for det er det mest spennende, synes han. Og så kommer han alltid hjem til meg med noe godt etterpå. Så sist han var ute og jakta i Nordmarka, så kom han hjem med fire villsau. Dem er vanskelig å skyte, for de er så sjeldne.
Så i forgårs så altså, jakta han i Nittedalen, vet du, han så på noe der, eller? Slagku. Det er skikkelig mannevond Dagros, som kom rett imot Ronny, så han ble jo livredd, altså. Han la han og skulle prøve å skyte i kjølforsvar, ikke sant? Og dette var den bonde som bodde alene ute der som så, da, så ble han forbannet. Nå ligger både Dagros og bonden i fryset. Snart jeg flagger ut og reiser vekk fra hele dritten. Norge er for kjipt og surt, og det samme kan du si om biten. Ja, da maker jeg et deilig land med tivoli og frikadeller, og med Kyrkjebø og hennes mann, og med alle nyhans vakre sneller. Ja, Reidar folk her, altså. Reidar reiser snart, da. Feigingenes inngangsmarsj, tenker jeg. Lite typisk deg, ja. Hvorfor skal du reise av det? Det er saklig, skjønner du, å begynne å reise fra et helt land som er i krise, ikke sant? Tenker du ikke på engang? Krisa i næringslivet og de katastrofale konsekvensene som det har for nasjonaløkonomien og enkeltindividets muligheter til å betjene lån og løpende utgifter. Men beklager at tekstingen følger ut i det siste innslaget. Jeg har sett ikke en dritt av hva du sa. Ha, ha, ha. Veldig morsom, fy faderen, altså. Begynner å lure på det huet ditt noen ganger, vet du. Jeg er liksom like før du omtrent synes det er overleit med valfangst, ikke sant? Og du slapper av. Det er ikke noe galt med valfangst, men nei. Nei, det er ikke noe galt med valfangst! Barbie-dokk opp i huet, eller? Men du er så nervøs for det. Har du valg i familien, eller? Hæ? Vet du hvor mye blåvalg veier? Nei, kan veie opp til 150 tonn. Ok. Det er verst for den, da. Å ja, vet du hvor mye blåvalg spiser gjennomsnittlig i døgnet? Nei, jeg vet ikke det. Man må ikke vite det, og jeg vet ikke. Jeg vet ikke du heller, tenker jeg. Å nei, en blåvalg? Ja. Var det det jeg lurte på? Var det det du lurte på? Ja, ja. Jeg vet ikke. Blåvalg spiser 800 hektoliter mussa i døgnet. Hei, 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 ha, ha. Han gjør det, ja. 800 hektoliter i døgnet, og ja, også 100 hektoliter i oksa. Så man... Det blir 900 hektoliter mat. Som han bare lemper inn på daglig, ikke sant? Alt dette her går ned i buken på han, og der driver og putrer og koker det, da. Og etter en stund igjen, så går liksom hele greia lenger bakover i malen, og så... kommer hele guffa ut i sjøen igjen, det er forurensning. Valbæs. Det var ikke noe isfjell Titanic gikk på, vet du. Det var den frosne valrukka som bare flensa opp hele greia. Det går an, var det like før jeg trodde på deg, jo. Kunne ikke tenke deg å være alvorlig en eneste gang, da. Hæ? Verden lider, Reidar. Du går rundt og oppfører deg som en sånn gjeldsoffer i IQ. Han skjønte den ikke engang. Nei. Det er så barnslig, Reidar, at det begynner å bli litt kritisk. Skjønner du det? Skjønner du det? Jeg kan ikke gå rundt og fortsette å drasse rundt på en sånn umoden pubertetsfrosk.
Finne, nå begynner jeg å grine igjen. Og bli ferdig av det. Det er noe rart det blir krig i verden, eller? Når ikke vi to greier å være venner en gang, kan bare kalle meg for overbitten og underbitten. Hvor skal vi alltid krangle? Innerst inne er det grei. Reidar, er du sint på meg? Du vet jeg har ikke sans for sure damer uten stil. Så bitten, ta og løp i gang et smil. Han kunne også det. Hva er et liv uten ømhet og sand? Lykke er to, bitten og reida. Det er deg og meg, og drømme om deg, og om deg. Hva er et liv uten ømhet og sorg? Lykken er to, bitten og regn. Det er deg for meg, og drømme om deg, om deg. Biten, dere, snart skal jeg få justert litt styltene dine. Det er ikke noe på en gang, da. Vi la vi denne kjelle vår lille frokost i fremstera rødt vin. Så du driver og synger og troller? Ja. Ja, det var jo en fin sang du sang nå nettopp. Bare fortsett du. La ikke meg forstyrre. Nei, men det er okej. Jeg er bare her for å prova ljuset til aftonens konsert. Nei, altså, det er nei så fæla. Da hadde du jagget flaks, altså, for det er liksom jeg som er lys- og lydmester på denne scenen, ser du? Jaså? Ja, ja. Men du, hvis det er sånn at du driver og synger og spiller og sånn, er ikke da mer enn naturlig å prøve lyden nå? Jo, i og for seg. Men det er jo også jätteviktigt med intim belysning, om man säger så, va? Ja, jeg kan jo slokke helt. Kommer liksom teksten bedre fram på en måte. Ja, så du er svensk, du? Ja, det er rett oppfattet. Ja, de kler seg jo rart borti den her. Altså, jaha. Nei, hør ni, så her så de ut før i tiden. Å ja, akkurat. Det er liksom ikke riktig på et somlarett å skifte ennå. Ah!
Men hva gjør du her da? Vil de ikke ha deg hjemme? Og driver du med sånt til daglig, mener jeg? Jeg er trubadur. Trubadur? Trubadur. Trubadur. Har det noe med bygningsbransjen å gjøre? Nei, jeg sjunger gamle visor. Nei, nå kødder du med meg. Verkligen, det är så här va? Jag är vad man kallar en Bellman-tolkare. Bellman-tolkare? Ja, Bellman. Bellman? Ja, så du är Bellman-tolkare du. Har det nog med förskaling att göra? Nej. Nej, alltså vi har mer än nog visesångare här i landet från förra, visar du? Så? Ja, ja, vi har ju hävdevis. Vi har ju... Vi har jo ikke minst han... Ja, drit i han da. Men han har vi i hvert fall, og jeg... Men at vi har flere enn han. Vi har jo... Ivar Medås. Nå kjem dampen, gamle dampen, ding-a-ling-a-ling-a-ling-a-ling. Dem har dødt blitt fina! Ja, ja. Så har vi jo han Vidar Sandbeck med den. Og populariteten kjem, og populariteten går. Og gubben satt i kvellinga og koste seg med kjæringa. Ja, da. Og så, ja, har vi han... Vi hadde jo han Ingebrigt Davik da, med den der «Kom og bli med meg i båten min». Vi hoppar i låten og drar ifra land. Bada med nakne og kose vårs. Så blir vi død. Og fram og tilbake, fram og tilbake. Fram og tilbake går årene. Men vi har jo enda flere. Vi hadde jo en Alf Prøysen da med den der. Å, du store sparegrisen min. Nå skal jeg ta dattadapp og dæ, fy faen. Og så siden han på sparegrisen sin, han. Han skulle knuse sparegrisen. Jo, så har vi jo han Erik By da, med den. Anna lo vind og lo naken i senga. Og gubben kom inn og slang. Ja, den skal jeg ta. Nei, vi har mer enn nok visesangere her i landet fra før, sier du, men vi kunne trenge noen gode rørleggere her. Var ikke noen greier på tette dasser og sånn, ja? Nei, du ser mer ut som en av dem som tett er rømte. Ja, det var jo en fin sang du sang nå nettopp, men den var lovlig kort, synes jeg. Ja, så det er jo faktisk den. Men på den andre side, kan den jo fort bli for lang også. Kan ikke ta den en gang til, for det var noe galt med, nemlig. Asså, var då någonstans som man får fråga? Nej, inte tänk på det du bara, det blir inte skämt. Där ja! Redan där? Uff, har du tänkt att ödelägga hela organet mitt här? Kan du inte ta den en gång till då? Den ligger ju... Man håller den innanför det området som är naturligt för den pipestämmen. Kan du inte ta den lite dypare? Nej. Kommer du inte dypare då? Kan du ta den här nere? Vila, vila vid denne kjellene. Ja, takk, det holder nå. Høres ut som kulturministeren vår. Ha det godt. Det var ikke mye humør om dagen, den svenskene. Det var så overlegne. Jeg hadde en kamerat, han var ikke mye overlegne. Han var så beskjeden, han. Og det var ingen som la merke til den. Da han var liten, så var det ingen som la merke til den. Da han gikk på skolen, så var det ingen som la merke til den der heller. En dag han kom hjem fra skolen, så hadde foreldrene hans flyttet. Så lite la du merke til han, men... Han klarte seg bra. Han bodde alene i dette svære huset som foreldrene hadde flyttet fra og koset seg. Ja da.
laget sånn mat som han likte, men som mora hans ikke ville lage til den. Sånn joika, snøring og rett i koppen med krøtonger. Ja. Og honeycorn med oboi. Og koset seg så fett så jævlig. Og så gikk året da, måtte stadig ha penger å betale avdraget på dette svære huset som foreldre hadde flyttet fra. Etter hvert, når han ble gammel nok, så begynte han å spille på trådbanen. Og så var det en dag det var storløp, han skulle spille for litt mye penger, og han sto pent i køen. Han var like beskjeden, så det var 3 minutter til luka stengte, og så bare 7 stykker foran, så han lurte fælt på han rock dette her. Vet du, mens han sto der, så hørte han en som ropte, Birger! Birger! Så gikk han ut av køen da vi tog fort, og så bort til døren. Dro han opp døra og kikket. Nei, bak en kjeft der, og så fort, han sette tilbake igjen i køen. Og nå var det 2 minutter til luka stengte, det var 12 stykker foran, og lurte fælt på han rock det da, vet du. Tror ikke han hørte igjen, Birger! Birger! Faen! Så gikk han ut av køen, og så fort, og så bort til døra, og så dro han opp døra og kikket. Nei, var ikke en kjeft der da heller, og så fort, og sette tilbake igjen i køen, og nå var det 1 minutt til luka stengte, det var 17 stykker foran, og lurte fælt på om han råkte. Tror ikke han hørte igjen da. Birger! Birger! Drikker han ikke. Så gikk han ut av køen, og så fort, og så bort til døra, og så dro han opp døra, og så ropte han alt han kunne. Jeg heter ikke Birger! Jeg skulle gjerne sette en annonse i avisen under etterlysninger, og der skal det stå om. Har noen sett lille Hilde som har vært forsvunnet siden 15. november? Fra da nemlig på 15. november, da skulle henne lille Hilde på balletten være at akkurat da så skulle mammaen hun på aerobik så rett på seminar, og så skulle pappaen hun på lederkurs i trollveggen. Så da måtte lille Hilde prøve å få kjøre med venninna til venninna hun, så bare at henne hadde begynt på håndballtrening istedenfor. Så da prøvde hun heller å få kjøre med onkelen til venninna hans da. Men at han onkelen, han skulle sammen med sønnen sin på en sånn fotballtrening, for at den hadde glemt at det var kamp. Så da fikk henne lille Hilde penger i hånda sitt, så ble hun settet inn i en drosjebil. Så kunne hun kjøre sånn ferdig fort ned på den balletten, for at det var avtalen. Men så var den avlyst. Så siden mammaen hun ser en del svar på seminaret, og pappaen hun ser en del svar på lederkurs i trollveggen sin, så måtte henne der Hilde prøve å få komme inn til noen som bodde i etasjen over noen som de kjente litt fra før, bare at de var ikke hjemme. Så da måtte hun heller prøve å få slippet inn til tanta til henne der som bodde i etasjen over dem som de kjente da. Bare at henne tanta var også bortreist. For at henne hadde det ikke så godt med seg selv. Akkurat da var det at denne lille Hilde bare forsvant. Men han var ikke noe redd. Det kan du skrive i det på den annonsen da, at henne var ikke noe redd. Så han tenkte bare sånn at snart ser han vel at han er borte, og da
skyndte de seg å sette en annonse i avisen hvor det står «Har noen sett lille Hilde?» Og da begynner de bare å lete, da. Det trodde de i hvert fall. Så da bare sette de seg da, på en sånn benk, inne i en veldig kylig benk. Akkurat sånn, inne i parken, og ventet. Ventet. Og så likevel så er det ingen som har kommet og finnet meg. Det er helt sikkert bare for at de har glemt å sette den annonsen. Så da kan jeg heller sette den annonsen selv. Jeg heter Hilde. Jeg har vært forsvunnet siden 15. november. Hvis noen har sett meg, så gi beskjed. Satt i sikringsboksen. Der ja, her var det skikkelig med damer også, jo. Mat på munns. Men er dette her noen måte å feste på, dere? Ute hos oss, der hvor jeg kommer fra, distrikts-Norge, altså Ytre Enebakk. Der fester vi sånn at øra henger som kokte lumpet. La oss si at jeg skal inn til hovedstaden en lørdagskveld for å lufte rockebeinet. I want for the money, I do for the soul, I try to get ready and I'll go, can't I? Nice. Oh. Det er gammel idrettsskade. Ikke noen av dere som har et brokkbind på deg, gutta? Ja, du, bli sittende der, da. Hold deg unna dem oppheden, ellers så får jeg halvtime i lufta. Byfolk. Tror at det bare fordi du har nedbrett av slagstøvler, så har du inventar som har rømt fra Folkemuseet. Se her, da. Elvis. Kirkebø. Enebakk. Og Tempo. Tempo Corvette, Norges svar på Harley Davidson. Men nedbrett av slagstøvler er ikke så innmari dumt, da. La oss si at du står bakerst i drosjekø, sen lørdagskveld, når du står litt småvarmt. Skal jeg skynde deg hjem til dama? Ja, du tok den, ja. Hva gjør du da? Da er rådyra gode, ikke sant? Det jeg gjør, tar og svupper av meg begge slagstøvler, så tar jeg noe lette gjenkatrin langs drosjekøen, sånn, og så lufter jeg ragsokkene i den høyden der. Blir jeg bare bukket inn i første bil.
Nei, eller å ha på seg støvla i partiet der, da, sånn at det... Det svir ordentlig og jeg på dem. Men det verste med byen, det er jo damene. De er jo overlegne og aggressive inni der, jo. Damene ute hos oss er mer anmodelig og blide typen. Med sterkt sosialt ansvar. Mer sånn som Sissel Kyrkjebø. Altså damer som kan kombinere ekteskap og eldreomsorg. Ta så zoom inn her, da, damer. Her er en kunst som dere har glemt. Nemlig sugemerking. Ute hos vårs lever sånne folkekunster enda. Å, dama mi er helt rå, vet du. Her er sånn her, da. Her er det sugt bildet av mopeden min. Hva er det her? Det er Gudrun Karmelsina Kristoffersen. Stoppa-saga! Høy! Har du fått kvaa på hypofysen, eller? Eit, det er i skaven at vi to hører hjemme, Karmelsina. Det er hvor tiøren spiller og røya synger. Og månen henger som en sånn nyskrena jaffelappasin over huppere. Pinnsvinet tar seg en liten pinn og... Elgen stikker innom, slenger seg ned ved bålet, tar seg en kopp Ali kaffe og tørker seg ræva med et ekorn. Da er du føler at du har kontakt med naturen. Og vi to kan vi sitte og smelte sammen som to hubabuba. Da får hakkaspetten whiplash. En kveld i skaven vår, i motorsag og karsk, der måsen står i floren, blant mygg og veps og klegg, og duft av rogn og hehehe, og med lukta av bensin, bakom synger skaven, med gufs fra svarte døven, at du er så lik som vaffelig. Yeah.
Velkommen til det sunne kjøkken. Her i TV-sju. Forrige gang så pratet vi om kål. Og alt er deilig og lekkere enn kan lage av kål. Som for eksempel kålfromasj, kålragu og kålfleik. I dag tenkte jeg vi skulle lage et par delikate småretter her til reddik og potet. Det skulle være unødvendig å fortelle at alt det vi bruker her, det må være biofanatisk dyrke. Og når vi nå skal til å lage en reddikschnitzel og en potetmedaljong, så er det kanskje enkelte som tror at dette krever en masse kjøkkenarbeid, men i så fall er de passe tett i fabrikant for det. For det ene som trenger en skikkelig solid klubbe. I henne så trenger en selvfølgelig råvarene, i dette tilfellet i alminnelig reddik. Og denne vesle lekkerbisken her, den bare legger den vertikalt ned på bordet slik. Så tar den klubba og liksom moser reddiken slik. Ikke slik, men... Dette er gratis. Det er ikke noe å grine for en. Vips! Vips, så ble reddiknytteren ferdig. Det samme skal vi gjøre med poteten. Da har vi en alminnelig potet her. Med skal. Jeg skjønner ikke hvordan de har fått på dette skalet her. Dette skalet, det trenger de ikke. Sånn bare liksom jukser litt, så er det uten skal. Og denne vitaminbomba her, den har vi... Skåre opp i skiver og liksom ti vare på et par stykker. Den ene skiva den tekken i handen og kjenner at den er elastisk og gammel og fin. Og så bare legger vi den liksom vertikalt ned og slik. Husk på det, vertikalt, ikke horisontalt. Så tekker vi klubba. Og litt forsiktig denne gangen her, så... Bare pynter vi på poteten her slik. Og vips, så ble potetmedaljongen også ferdig. Oppå her så kan den dusje med litt løvetannolje hvis den skal gratinere. Og til sist så pynter den oppå her da, med slik hakka brennersle. Oi, helvete! Vi som ser bortifra slike voldelige grønnsaker som dette. Nå ser de vel kanskje at vi har fått jo opp en delikat rett her som får fest. Stemningen rett opp i taket. Til dette her så tenkte jeg vi skulle ha laget daddelstappe i rød sørs. Hvis den skulle få løst på litt snadder ut i kvellingen da, så kan den servere en rødbet og nepe fondy. Og det gir en ekstra munter stemning og sitter slik og dypper først det ene og så det andre. Da kan den komme med en morosom replikk da, som for eksempel nå dypper i med nød og nepe. Det er litt artig.
tenker jeg vi er ferdig til servering. Neste gang skal vi lage fiken i Bernes. Og det som er litt artig med den retten er at hvis vi får hatt litt på kvelden, så kan vi overraske dagen etterpå med plukkfiken. Er dere klar? Ja! Gi meg en S! S! Gi meg en O! O! Gi meg en U! U! Gi meg en L! L! Og hva får vi da? Aretha Franklin! Ja! Let your muggle legs set me free. Well, I ain't no psychiatrist, star, a doctor with degrees. But it don't take much time, I care to see what it done to me. Oh, yeah, yeah, think. I think about you trying to do to me. Well, well, think. I'll let your muggle legs set me free. Ja, mine damer og herrer, da nærmer vi oss slutten på dette showet. Vi skal alle være til bort. Forrige kvelden så hadde jeg litt problemer med å få sønnen min til å sove, og så kom jeg på en gammel vuggevise som har gått i arv i familien i nesten 1200 år. De av dere som har bruk for sånt, prøv å lære denne her. Ta den med hjem. Den virker garantert. Vær så god, hitmann. Sov nå stille, sov, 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 la, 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 la. Sov nå, lille gulle, sov nå, dulle, dulle, byssen, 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 lull. Sov, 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 på svarte, sov, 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 byssen, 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 lull. Sove, sove, sov, ja! Vi har kledd oss ut og prøvd oss i flere sjangre, og kanskje rota oss bort litt. Først sa vi ja til presten, så var vi spent på resten. Ville det gå rett på dunken med oss, og med feste, nå får det være eller briste, nå er det for sent. Vi har holdt ut med hverandre, helt til det sent.
Takk for oppmerksomheten. I anledning vårt sceniske ekteskap.